Kör då. Ja, ah, okej. Okay, det bara tunnel. Kun tunnel. Smidesen. Det står på en bara på en bara solo solo. Är det god? Ja, det går bra. Vad fan var så för? Jag menar den där är fan så lite ute att det men grejt nog. Oj. Vi ska prova på Solberg. Thank you.
Hei, hent på da. Faen, skal jeg redde deg en gang til? Ja, klarer du? Det er litt gøy, det er bare... Ja, gett. Robert! Jeg kan bli ved noe nå. Vanlige regler. Ja, ok. Det er ikke vanlige regler, da. 40 pass, bot. Kjør. 40 pass, bot. 20 pass, bot. 1, 2, 3. Ja, men det er... 3, 9, 10. Ja, veldig bra, bra. Få det, få det. 20. Nei. Ja, det var 20. 1. 2, 3. 5, 6. 7. Var det to eller var det ikke to? Du merker jo selv, hva sier du nei da, så går du ut igjen? Nei, Aram, kom igjen da. Nei, kom igjen. Aram, har du ikke to tørs, så er det ikke to tørs. Da har du brutt på Aram. Du slår ikke feil med Ville, da. Nei, kom igjen, Aram. Du ble satt ut da, du kjøst. 5, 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
3. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte, ni, ti. Fem, seks, sju. Så jeg lo det, boy. Det bare å jobbe hardt i midten, så kommer det billig ut. Hei! Hei! Uten adresse? Trippel klump, så kom jeg. Nei, kom da! Kom da! Begge. Ja, vil du? Ok. En, to, tre, fire, fem, seks, sju, åtte,